Her en gjennomgang av testen om motstand. Spørsmål 1. Hvilket annet ord brukes ofte i stedet for ordet motstand når det gjelder elektrisitet? Riktig svar er resistans. Nummer 3 der. Spørsmål 2. Hvorfor bruker man motstander i elektriske kretser? Det riktige er at det er for å begrense strømmen i en strømkrets. Så man kan hindre mye strøm i å komme gjennom en del av kretsen, eller man kan styre hvor elektronene skal gå med hjelp av motstander. Neste. Spørsmål 3. Hva er det som har størst motstand, ledere eller isolatorer? Det er jo isolatorer, ledere, altså. Det er jo meningen at de skal ha liten motstand. Spørsmål 4. Velg riktig ord fra listeboksene slik at teksten blir korrekt. Jeg leser bare det riktige svaret. Målenheten for motstand er ohm. Og som forkortelse bruker vi den greske bokstaven omega, som skrives slik. Det er en hestesko som står opp. Skjematekninga for en motstand ser du på bildet over. Altså det bildet der. Neste. Spørsmål 5. Hvilken av disse lyspærene har størst motstand? Resistans. W står for watt. Det er sånn at i sånne glødepærer så er det de lyspærene som har lavest watt-tall som har størst motstand. Og de som har høyest, som lyser mest, de har minst motstand. Så riktig svar her er en 40 watts lyspære. Neste. På motstander som er inne i elektriske apparater, spørsmål 6, står det ofte ikke noe tall som viser hvor stor motstand i dem er. Hva er det som kan fortelle en elektriker hvor stor motstand en slik resistor er? Resistor er et annet ord for motstand. Det er noen farger ringer som er rundt sånne karbonmotstander som er inne i kretsene. Så det er nummer 2 der som er riktig. Spørsmål 7. Rett eller galt? Det er størrelsen på en elektrisk motstand som avgjør hvor stor resistans den har. Store motstander har alltid større resistans enn mindre motstander. Det er bare tull. En bitte liten motstand kan ha mye større resistans enn en stor motstand. Så det her svaret er galt. Det her påstanden er galt. Spørsmål 8. Hva kalles en motstand som man kan vri på slik at motstanden endrer seg mens du dreier? To riktige her. Og det er dreiemotstand og variabel motstand. De to første på den oppgaven. Spørsmål 9. Motstandstråder brukes ofte til å vise hva det er med tråden som bestemmer motstanden. Hvilke av disse tingene er det som gir stor motstand i en slik motstandstråd? Her først er det lengden på tråden. En lang tråd har større motstand enn en kort tråd, fordi da må elektronene gå lengre. Tynn eller tykk? Den tynne tråden som har størst motstand, fordi elektronene ikke kan bevege seg ved siden av hverandre, i like stor grad i en tynn tråd som i en tykk tråd. Så til slutt temperatur. Høy temperatur eller lav temperatur? Det er høy temperatur som gir størst resistans. Når tråden blir varm, så vil atomene stå og vibrere og skape større motstand mot elektronstrøm. Spørsmål 10. Hva mener vi med en superleder? Her skal du svare med egne ord. En superleder er et stoff som ikke gjør motstand mot strømmen. Så man har klart å lage superledere som virker ved lave temperaturer. De er ganske dyre, superledere. Så her ser du da en sånn sak som svever over en superleder. Hvis man lykkes med å lage superledere som virker ved vanlig romtemperatur, hvilke av disse tingene kan da bli lagd? Tre er riktige her.
her tar jeg fra boka, det kan gå til at det flere ting. Nye svevetog. Lettere å få togene til å sveve hvis motstand blir borte. Ledninger som aldri blir varme. Ledningene vil ikke bli varme hvis man bruker superledere, fordi det jo ingen motstand der. Supersterke elektromagneter, ja det kan man også lage, fordi i ledningene som omgir magnetene i elektromagneter, så vil det heller ikke være motstand, så elektronstrømmen blir stor, og da vil magneten bli sterkere enn den kan lages i dag. Og siste spørsmål, spørsmål 12, der skal du også svare med egne ord. Hva er kortslutning, og hva kan det føre til i en strømkrets? Kortslutning er en snarvei for strømmen. Strømmen får lov å gå fra batteriet eller strømkilden og direkte tilbake igjen. Så her ser du da et bilde av en kar som har et ganske stort batteri. Han har koblet en krokodilleledning til den ene polen på batteriet, og så ser det ut som han skal stikke metallet på den andre enden bort i den andre polen. Og det bør han ikke gjøre, fordi av flere grunner. Først så vil jo batteriet veldig fort bli ladet ut, for det er ingen motstand mot strømmen i den ledningen der, eller nesten ingen. Det andre er at den tråden er jo ikke akkurat så tjukk, så den vil bli varm mens elektronene overføres uten motstand der. Så den kan bli så varm at plasten på ledningen smelter. Og da bør han ikke holde i det der med handen. Og blir det varmt nok, så kan faktisk ledningen begynne å brenne. En kortslutning kan også oppstå inne i et hus hvis ledningen er dårlig. Isolasjonen er dårlig, eller ledningen blir varm sånn at isolasjonen smelter. Da vil vanligvis en sikring gå i sikringsboksen. Fordi sikringen merker om det går for mye strøm ut til kretsen. Hvis ledningene kommer i kontakt med hverandre i et apparat eller i en sånn skjøteledning, så vil strømstyrken bli veldig stor, og da kobler sikringen ut. Enten ved at tråden som er inne i en sånn porselenssikring blir brent av, eller ved at automatsikring slår seg av. Så sikringen virker som brytere for å stoppe for stor elektronstrøm. Så hvis sikringen går, så bør du først prøve å finne ut hva er det som kan være galt. Er det rett og slett bare sånn at du har satt på en støvsuger sånn at det trekkes for mye strøm akkurat på den plassen du er? Eller et annet apparat i kokeplata? Eller kan det være at det er noe feil med noen av apparatene som er akkurat på den plassen der strømmen går? Da bør man sjekke ledninger, og så være litt mistenksom overfor nye apparater man har satt opp. Også inne i elektroniske ting, så finnes det små sikringer som går hvis strømmen inne i apparatet blir for stor. Og de sikringene er der for at man skal, i stedet for å bytte ut dyre komponenter som kan bli ødelagt av for stor strøm, så bytter man ut en sikring som koster nesten ingenting. Så, men det er kortslutningen snarvei for strømmen, og det er ingen fordel. Det vil tappe et batteri for strøm ganske raskt. Det kan skape varme. Kortslutninger i ledninger i huset kan være farlig å føre til brann. Kortslutninger i elektriske apparater fører ofte til at de slutter å virke. Og det man ofte kan gjøre da, det er å skifte en sikring som er inne i apparatet. Så det var hele testen. Takk for oppmerksomheten.